risico. Nei, vent, det er kul! Når jeg ser at Sander kommer ut av helikopteret, er det bare sånn, hva ser du når dette er ekte? Kuleste entrance noen gang på TV, i TV-ens historie. Og det var så deilig å se den igjen. Og fjesene, så det var bare perfekt. Jeg trengte dette i gruppen nå, ass. Nei, det er kjønt i det! Hallo! Gi meg kjønt, ass! Hallo! Hei, Rikke! Hei, Rikke! Sander heter jeg. Det var entré, det. Hei. Hva gjør du her, da? Ja, det skal bli med. Nei, du gråter! Hallo! Du faen om jeg gråter! Sander og jeg er veldig, veldig, veldig gode venner. Jeg er kjempeglad i han, og han sa jo at han ikke skulle være med på det her. Og da ble jeg litt sånn... Søren. For jeg er litt sånn med nye mennesker at jeg synes det er litt skummelt. Fordi jeg ikke kjenner dem, og så overtenker jeg alt. Og så jeg at han kom, og da ble jeg bare sånn... Og jeg ble rørt bare, egentlig. Jo, folkens! Da var det min tur til å bli med på Camp 71, og jeg vet helt ærlig ikke... nøyaktig hva jeg skal forvente meg. Så hva slags forberedelser har denne mannen gjort? Han har slappet av her. Chilleren ved Aksjelva. Så hva er det jeg egentlig gjør, spør du kanskje deg selv. Jeg lager videoer på YouTube. Det går som regel i yes, gaming og den slags. Fotball, FIFA. This is me and my coffee, and we are very good friends. The Black Magic! Jeg gleder meg også mest til disse utfordringene, rett og slett konkurranseaspekter ved det hele, der vi skal prøve å samle inn flest poeng. Og så gleder jeg meg til finalen, som jeg forhåpentligvis stiller i. Hvis det er da én ting jeg gruer meg til, så er det bæring av tung sekk. Fordi jeg tror flere undervurderer det aspektet ved hele den turen her, egentlig. Men det er hyggelig at det er en fin respons på at det har kommet en ny kar. Nei, jeg tror faktisk det er noe av det beste som kunne skjedd nå. Det var helt sykt.